Velkommen til NM i trekspill og torader på Storefjell Hotell. Fra torsdag 27. til søndag 30. juni kan du oppleve de fremste Norge har å by på av spillemenn. Her blir det musikk, dans, kultur og masse folk, og selvsagt god mat og drikke. Så sikre dere plass fra torsdag til søndag for kun 2950 per person, inkludert full pensjon. Altså alle måltider, og fra fredag til søndag kun 2450. Dette gjelder både enkle eller doble rom. For info og bestilling, kontakt Storefjell, telefon 32 07 8000, eller se vår hjemmeside. Så alle som er glad i gammeldans, vær rask, bli med på NM-helga. Velkommen til Fjells. En gjestfri hilsen fra familien Nibstad og ansatte på Storefjell Resort Hotel.